Hallo, hallo, folkens. Vi har hatt et lite uheld. Vi var på vei hjem fra pyramiden, fra ørken. Vi ble endelig redda. Det var FBI-agenten vår som kontaktet, hva heter det, byrået. Og de sendte et fly for å hente oss. Men det fikk motorproblemer, og vi har havnet her. Litt merkelig at flyet står i ro i luften, synes jeg da, men... Ja, det er fra FBI, så det er sånn spesialbestilt. Ja, ok. Det forklarer jo alt. Ok, altså, vi har havnet... Ja, hvor har vi egentlig havnet? Jeg vet liksom ikke hva alt dette her er. Er det noen som har kikket under vannet her, om det er noe her? En kiste fant jeg nå. Her. Hva er det oppi den? En kake. Da har vi kaka. Eller cookie var det vel. Ja, ok. Her er det en seng og ja, egentlig ikke så mye viktig, tror jeg. Du, er vi fanget egentlig? Det er vel eneste veien ut her, tror jeg. Jeg synes ikke sånn en zombie, men det var Makey. Ja, det var jo hyggelig sagt. Bytte skin kanskje snart, ja. Jeg trodde det var en zombie. Wait, det var Makey. Ok, vet du hva? Er det noen som har lest det skiltet? Hva står det på det skiltet med der? Her står det så mye som: Oh no, you're stranded on an unknown world. I will test your skills in a couple of test rooms. Pick only items from one chest. You may choose the difficulty. After that, proceed to the first test room. Good luck. Okay. Jeg velger å tolke det som at vi finner forskjellige kister. Vi kan bare velge en av dem og ta ting fra. Jaha, ok. Kan vi se opp i kisten før vi bestemmer oss? Jeg håper nå det da. Her er det beginner. Medium. Det er kanskje ikke helt oss, er det? Nei, vi må... Vi er litt mer pro da. Ok, så vi ser ikke på det engang. Pro? Er det så gale? Har du tatt med deg narkohund, FBI? Ja, det ser ut som vi har hele skvadronen her. Ja, det er good. Skal vi bestemme oss for pro da? Jeg tar Peter og kikker opp i kista. Oi! Oi. Ok, det er det samme i alle kistene, ser du til. Det ser ut som det er et sett til hver, altså. Ja, ok. Skal vi gå for pro da? Er det det som er planen her nå? Altså, vi har crashlandet på et helt ukjent sted, og så bestemmer oss for å ta pro. Vi har kommet ut av en pyramide på første forsøk. Vi har Indiana Jones og FBI. Ja, ok. Og meg, hallo. Ja, og tre. Ja, ok. Bak i gulvet, holdt jeg på å si. Da grabber vi hver sin armor. Bacon, piler og bue. Nå får jeg på meg klær, altså. Ja, det var på tide også. Fysj! Det var du som foreslo laguniformen, altså. Ja, altså, det her var ikke helt tanken. Se så fæl jeg ser ut nå. Se på deg. Jeg håper det er... Nei. Nå var du nesten litt søt da, Trine, når du hadde på deg den... Synes du jeg skal hate med det? Ja, du har dress på deg her, hos meg, sa du. Du ser som en Eskimo da, men greit. Eskimoen, Tria. Ok. Ok, jeg leder an her, jeg. Skal vi se. Dette ser ikke bra ut. Så kult. Vi får kvass i en hund. Ja, det er sikkert en kiste med bein inne der. Masse bein. Alle som ser på med sans for fashion, jeg beklager det jeg utsetter synden deres for. Hvorfor? Oi, folkens. Kan dere minne meg på å ikke høyreklikke når jeg har en pil i hånda? For jeg har Voxel Sniper installert på serveren, og det fører til at jeg faktisk ødelegger mappet hver gang jeg trykker på høyretasten. Hvis det var noen som lurte på hvorfor det forsvant blokker her. Ok, hvordan får jeg hund? Jeg har aldri gjort dette før, jeg. Høyreklikk med ben på en dog. Nå er det et problem. Jeg fikk en hund, og så ramlet den under den kista her, ser du? Sitt fast. Ja, det var den blokken jeg ødela det. Den er min. Ok, skal dere ha noe... Har du fått deg hund, Bjørn? Nei, jeg ga en bein, men han vil ikke ha. Men du må fortsette. Ja, nå har jeg fått en... Hva skal vi kalle hund, da? Min heter Rocky.
Hockey, ok. Nei, nei, vet du, det passer ikke helt. Leif Arni, tenker jeg. Leif Arni, ok. Ja, du skjønner at jeg har kjøpt meg to fisker. Han ene heter Turbovil. Altså, det her er gullfisker, det er ikke noe tull. Han ene heter Turbovil, han andre heter Barney. Om noen dager så skal jeg kjøpe meg sånn sugekoppfisk, og han skal hete Kent Roger. Ok. Og da har vi Leif Arni, som er bikkja mi også. Det her er bra. Var det noen som leste på skiltene her inne, eller? Take a bone. Ja, det var bare litt info om hundene. Det er vanskelig å finne ut hvor min har blitt av henne. Ja, hvor er Leif Arni? Der er et tonn med hunder her nå, så jeg vet ikke. Ta så høyreklikk på hunden, så vet du det. Det er min. Her er Leif Arni. Ja, for du kan be dem å sette seg. Her er et nytt skilt da, folkens. Ja, ok. Cookies are spread over whole the map. Go find them, ok? Vi skal finne kaker, altså. Det er det som er planen her. Jeg har altså en kake, eller cookie. Ja, ja, da har vi allerede funnet ei. Det er jo supert. Har du ordnet difficulty da, Bjørn? Ja, jeg har ikke funnet navn på hunden min, jeg. Altså, ta Bob Kåre. Nei, jeg tror rett og slett de bare skal kalle han Woff. Enkelt og greit. Woff? Ja, Woff. Det var kjedelig. Er det en zombie? Woff! Men jeg tar så be hundene dere som må sitte, for de er veldig glad i å sulle rundt, og det er fort mulig at de havner inne i lavaen, for vi har lavafontener der, ser jeg. Ja, men hvor... Jeg vet hvor min er. Nei, ikke jeg heller. Det er masse villhunder her også, er det? Det er bare jeg som har oversikt over... Å, dere er min. Bekjemmer. Dere er Woff. Der er Leif Arni. Nei, det var ikke Woff. Hvor er Tinka? Åh! Jo, der er Woff. Men hvorfor setter han seg ikke ned? Hva er det du holder på med, Woff? Kom her. Sitt. Oi. Oi. Han har gått løs på meg. Au. Det var en dårlig deal. Ro deg ned. Der gikk lua. Nei. Åh. Woff da. Ja. Hva er det som foregår? Er det bare jeg som har kontroll over... Jeg slo Woffen til noen andre, jeg, tydeligvis. For her står min. Ja. Woff hører her, og så slår du. Jeg ser på meg, du har dine egne dyr, og bare, nei, nå hører jeg her. Slår du skikkelig, Woff. Og så reagerer du på at den biter deg etterpå, jeg skjønner den godt, det. Ja, jeg var kanskje litt stygg med han. Ja, jeg synes ikke. Det var særlig snilt. Leif, ok, jeg er på vei opp igjen. Kom an, Woff. Nei, drit igjen, Woff. Jeg og Leif Arni står i topptrappa. Her kommer jeg og Woff. Skal vi se, hvis du stiller deg på et litt lurt sted, så skal jeg kaste tingene dine. Ja, jeg har plukket opp alt nytt, jeg, så... Ja, det var ikke så mye gjennom armoren din. Hvem sin dog var som død? Var det Woff som død? Nei, Woff i livet, tror jeg. Jeg tror det er skjøyt, ja. Han bare slår hundene. Oi, nei, da var det en Woff som tok fyr. Det er bare jeg som har kontroll. Jeg tror vi kan droppe det der hundene. Jeg tror vi bare glemmer deg. Okay. Hun er ikke på rettsyndrom, men. Nå må vi konsentrere oss litt her. Her står det checkpoint room. If you die, you can take a mind track back to where you were. Jeg kan ikke engelsk. Where you were. Ja, where you were. You must have unlocked checkpoint. Ok. Hvordan unlocker meg checkpoint? Hello. Mobber du meg, Trine? Det er helt riktig det. Ok. Har du funnet en cookie? Det er ikke noe vits å prøve å legge skjul på den gangen. Du kan ikke ha fått mye engelsk. Men ok, skal vi prøve å finne ut av hva som er oppe i kisten her, for eksempel? Ja, men altså, da sto vi måtte unlocke checkpoint room. Altså, hvordan unlocker vi det? Er det bare at vi må gå gjennom det, liksom? Så har vi... Ja, må... tror du det? Ja, ok. Så det her er test room 1, da. Så vi må begynne på nummer 1. Der brant der enda en hund opp. Hva tinka? Stakkars tinka. Ok, så nå har vi bare Leif Arni igjen. Leif Arni will survive. Hvem sin hund er det? Det er min! Ja, ok. Ja, vet du hva, Daniel, du skal få lov til å lese, du. De bare ler av meg her. Oi, for det. Ok, oh no, colon S. We forgot to give you some letters.
Fast, go make some with the tree over there. Okay. In this test room, it is allowed to destroy wood. Okay. Det er jo ganske logisk. Ja, da hopper vi ned. Slår oss løs. Å, der var det en kista. Er det cookie? Jeg vet ikke, dere kan ta og sjekke. Det var cookie. Ja, supert. Skal vi ha en cookie master som held på alle, eller? Jeg kan ta det, jeg har allerede en. Ja, gi det til Trine. Ikke spis de opp. Trine ligger foran deg. To. Det er monstre. Det var stiger vi skulle lage, sant? Ja. Leathers. Å, vi skal nei! Opp der. Leif Arne! Before you open the door, make sure you have enough leathers. Vi kan ikke lage en trap på dem her, det blir jo kjedelig å se på. Å nei, du! Leif Arne står inn på toppen. Kan vi få lage noe sånn at jeg kan holde en trapp til han? Ok, vi har 10 stiger. Det ser ut som det er alt vi får, og så har vi 5 sticks til overs. Der er han. Yes! Ok, vi skal ha denne veien. Jeg tror vi trenger 7, eller 6 kanskje. Ja, ok. Oi! Det kjenner lava. Jeg fikk en blokk. Åh! Spring! Inn! Åh nei. Ut! Hva er det vi skal her, egentlig? Nei! Leif Arne, kom hit! Det var... Du husker det skjedde så stor fast? Jeg lurer på om vitsen er at vi skulle bygge stigen kjempefort før lavaen kom ned. Move? Åh nei! I which case vi har feilet. Ja, rommet har tatt fyr. Men alt er ikke tapt enda, altså. Vi lever ennå. Ja da. Det er et viktig poeng. Ja, men altså, har vi ikke masse saplings da? Jo, man kan gjøre på det også. Ja, vi kan jo reprodusere da. Oi, hjelpes. Hopp i vannet. Vann, det var en god idé. Hopp i vannet. Hvorfor tenkte jeg ikke på hoppene der egentlig? Nå tar jo hele rommet fyr da, det er jo sånn... Ja, altså, vi begynner å få litt dårlige tid her nå. Jeg vet ikke hvordan jeg skal angripe dette her. Jeg vil ikke forlate Leif Arne. Nei, jeg skal stå ved hans side. Ja, få kakene. Det var liksom, du kommer til å dø likevel. Nei, au. Vann. Å nei. Ops. Oi, ja, det var ikke optimalt da, for å si det sånn. Nei, redde jeg buksene dine. Ja, ok, det er good. Vet du, det her gikk ikke så bra. Men se her da. Du, her kommer du fram. Hvor var det av stigen? Hemmelig dør. Der, sjekk der da. Stigen har jo brunnet opp. Kanskje det var meningen? Oi, jeg har en god nyhet til dere, ok? Ja, ok. Look at you, noob route over here. Jaha. Så inn i veggen. Kan dere vente litt på Indiana Jones? Vent her da. Vi. Jeg står og passer på Leif Arne, han må ikke dø. Hallo, folkens. Hvordan fikk du Diamond? Jeg fant den. Her er den buksene dine. Jeg trenger ikke deg egentlig. Den står ikke i stil. Nei. Altså, skinnbukser er aldri feil, men... Uff, som jeg ser ut. Åh, jeg fjerner det regnet, for det lager så mye støy på opptaket, så... Noob route, altså, var alt bare en spøk? Det der her kom frem når vi satt fyr på hele rommet, så jeg tror det her bare en sånn... Jeg må fortelle dere en ting til, ja. No cookie for you. Ok. Så vi mistet jo kaken da, tror jeg. Nei, vi fikk jo tak i den kaka. Hvor er vi nå på vei hen? Hva er det nå som skal skje her? Du har et hull inn her. Ok, jeg våger å hoppe ned. Jeg har diamond armor, så jeg... Skal være mangel. Ok, her er det en dør som leder ut til checkpoint. Test room 2. I hope you got some sticks left. Det har vi jo ikke.
Å oh, nei! Hvor er Leif Arne? Jeg har de hatt han hvis det er det du lurer på. Hvor er Leif Arne? Altså, vi må ha Styx her for å komme oss videre, tror jeg. Men du, jeg har en wood. Ja, ok, supert. Se bak her. Her er det en kiste som vi ikke har fått sett. Det er en dør og en kiste. Å, Leif Arne er borte! Given, siden du har Styx, så kan du få de tre diamondsene her og lage en pickaxe. Alright. Ah, ok, da står et kista ute der, så... Altså, hvis vi hadde klart å bygge opp den stigen fort, så hadde vi fått en ekstra cookie. Så det var jo litt surt. Ok, nå har vi en diamond pickaxe. Var det det vi skulle lage, altså? Ok. Det var det vi klarte å lage. Det står her, follow the glowstone path and mine yourself a way out. You may only mine netherrack. Ok. Jeg må bare få klarlagt alt her. Det som vi nå har mistet, det er både en cookie og Leif Arne. Du kan jo... Nei, du kommer ikke tilbake igjen for å hente han. Men skal ikke Leif Arne kunne teleportere seg da? Nei, for at... Eller jeg vet ikke. Eller han brant opp. Han har brant opp. Nei, han er ikke død. Ikke si at han er død. Han får ikke være død. Han er nok død dessverre. Nei, ikke si sånn, fordi... Nei, hører jeg... Nei, men slapp av, han har fått mange venner. De døde jo hele gjengen, så... Å oh, nei... Har du kontroll, FBI? Vi er på spor av et eller annet. Ja, ok. Det er jo egentlig å greve i blinde fremme her, og prøve å finne glowstones. Ja, men skulle fylle glowstones, var det det som var poenget? Det virker sånn. Ja. Det ville ha gått fortere med førerhund. Ja, Leif Arne, jeg stemmer for å gå tilbake og finne, altså. Sjå hva jeg har. Din lille juksemaker. Hysj. Nei, det var ikke juks, jeg fant det i kista. Ja. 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 Akkurat sånn som den TNT-en du fant her om dagen. Ja. Ja, nemlig. Jeg tror man har gått feil en av plass. Andre veien. Der er en glowstone nede i bakken her. Kan det være om man skal nedover her? Her var det et hull, Bjørn. Ok. Så her, ja. Ok, jeg hopper ned. Bare går forvei nok, kanskje man finner mer her oppe, bare. Kiste. Hvordan kommer... der, ja. Har du funnet en kiste? Der, ja. Det står rett. Ja. Båt og en cookie. Da må vi grabbe av båt. Det kan være lurt å ta to med seg, tror jeg. Testroom 3. Så vi har vært gjennom testroom 2. Her skal vi få en cookie av meg. Fikk en liten følelse at vi drop kom til pickaxe å... Drop pickaxe and netherrack over here, står det. Jaha. Så vi får ikke lov av netherracken med oss. Din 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 din